Jeg heter Hans Sverre Sjøvold og er sjef for politiets sikkerhetstjeneste. Nasjonal trusselvurdering er noe av det viktigste vi i PST kommuniserer. Den retter seg mot myndigheter, mot virksomheter og mot enkeltpersoner. Trusselvurderingen vil være førende for PSTs prioriteringer og gi samfunnet i stort en mulighet til å forebygge mulige konsekvenser av truslene. Trusselvurderingen er derfor en kvalifisert antagelse om fremtiden.